dag er det 11. januar. Det er kuling i kasta, og litt regn, og snøen smelter. Det er ikke veldig koselig, vi har ikke hatt noe ordentlig vinter enda egentlig. Eller hva sier du, Arie? Jeg er dårlig. Veldig dårlig. Men det er en ting som er litt gøy, og det er at vi skal få kyllinger. 15 stykker av typen jærhøns. Det gleder vi oss veldig til. Det er noe som jeg ønsket meg helt siden jeg flyttet opp hit for første gang i 2014, er det vel? Nå er jeg tilbake igjen hit. Men nå skal det endelig bli orden på hønseriet. Det blir gøy. Vi har nemlig en stall. Vi skal ikke ha hest. Det er så mye jobb. Men her skal altså pippipene bo. Når de blir store nok da. Foreløpig skal jeg ha dem inn på badet. Men her er altså den store stallboksen her, den skal hønene på. Og når våren kommer og vi får bygget litt ute, så åpner vi bare på den luka her, og så kan vi gå ut! Veldig gøy! Så det er gøy! Januar betyr også at noen av de første plantene skal sås. Særlig chili og paprika, og noen tomater er planen. Så Håkon kjøpte noen veldig smarte sånne poser. Gjennom Arctic Chili, tror jeg. Du får kjøpt dem på Wish også. De er også nedbrytbare. Det som er fint da, er at når vi begynner å vokse opp det her sånn, så kan liksom røttene komme ut gjennom posen. Så er det bare å løfte hele posen, plante den på nytt, husk å plante den, og så brytes den her sakte men sikkert ned. Det er jo helt genialt. Så nå står de her og skal varmes opp litt, så vi får god spiretemperatur. Vi har jo bodd her nå siden høstferien, siden oktober. Å flytte var å flytte tilbake igjen hit som jeg bodde før, var et stort valg for oss, men det var veldig riktig. Vi begynte egentlig sakte men sikkert å mistrives alle sammen. Vi hadde det veldig fint der vi bodde, men det ble veldig trangt, og ja. Jeg var jo mye dårlig, hadde veldig behov for å få større plass rundt meg. Ikke minst kunne ha enda nærmere, være enda nærmere til marka da, sånn som vi er her. Her har vi liksom alt vi vil ha rett oppi der. Noe annet veldig viktig for, hva skal man si, helsa, det er jo at vi har fått oss bikkjer. Skal vi se? Jenter? Hei! Hei! Ja! Vi skulle egentlig bare ha en, men vi har endt opp med to malamutter da. Og det endrer jo turlivet vårt og friluftslivet vårt ganske mye. I hvert fall på vinterstid har vi merket. Og foreløpig er de bare valper, skulle jeg si, unghunder på 7 måneder. Det er så masse glede. Ikke minst et annet viktig grep som vi gjorde i 2019 var at vi rett og slett slutta litt med den intense Instagram-virksomheten som vi har holdt på med. Det begynte å bli sånn at vi måtte ut på tur for å produsere materiale, for å på en måte kunne føle at vi fôret følgerne våre og holde et jevnt engasjement på profilen vår. Det var utrolig slitsomt egentlig. Vi skjønte ikke hvor mye tid det faktisk tok. Før vi var helt utslitt. Vi har gitt opp, eller vi har ikke gitt opp, men vi har sagt opp ambassadørvirksomhet og litt sånne ting som vi har holdt på med. Selv om det har vært gøy, så blir det sånn. Det blir også enda en forpliktelse.
Og uteliv for oss skal jo først og fremst, det skal jo være sånn at du går ut, du vil ut og være ute, ikke for å ta bilder, men det er men for at du har lyst til det. Og så kan bildene komme etter hvert, for at du kjenner at oi, dette er ganske bra, dette har jeg lyst til å fotografere. Så det var et kjempeviktig, kjempeviktig valg for oss. Og rett og slett bare ikke halse etter følgere eller liker, eller, for sånn blir det, uansett om man vil eller ikke. Så selv om vi har rast ned i følgere siste året, så gjør ikke det noe. Det bryr oss ikke. Vi legger ut når vi har noe å legge ut hvis det har vært en fin dag eller en fin tur og så videre. Ja. Så det som vi tenker kommer til å skje herfra da, og fremover. For det første så skal vi ikke drive video og redigering til perfeksjonisme, det har vi ikke tid til. Derfor så blir det litt sånn raske kutt og klipp og sånn ser vi ut i dag og litt sånn. Men vi vil gjerne, og det å legge ut filmer, det handler vel faktisk mest nå om at vi har lyst til å dokumentere litt for oss selv. Ikke så mye for andre, men hvis noen vil se på, så er jo det hyggelig. Vi har som vanlig store planer for grønnsakshagen, som blir på jordet her. Vi skal ha høner, eller de vokser til etter hvert. Vi har jo hatt og kommer til å ha et mye mer aktivt friluftsliv igjen, tror jeg. Og her på YouTube så blir det nok mest å bare oppdatere ganske jevnlig og ganske så ikke så mye filter på oss selv og hvordan det ser ut og hva vi driver med. Så vi håper at det går bra, og at vi ikke brenner oss ut nå på nytt da. Men nå er vi helt fri. Nå skal vi bare kose oss og gjøre det vi har lyst til. Vi skal sikkert ta bilder og filme og sånne ting, men at det blir først og fremst for vår egen del. Ikke så masse for fame and glory, skulle jeg til å si. Så jeg håper det høres bra ut. Og så ble det mye prat nå på slutten. Og så ble det bare meg, for Tom Håkon er jo å hente kyllinger faktisk, på Jessheim. Han kommer hjem senere. Ja.